Hei. Hei. Mitt navn Marius Larsen, 58. For ett år siden så befant jeg meg på dette stedet her, Spillekspo. Jeg gjorde mange morostreker som dette, og dette, og dette. Så nå skal vi endelig tilbake ett år senere og gjøre nøyaktig det samme, men med ett hovedmål, at jeg skal spille Duck Hunt. Let's do it! Og så skal vi gjøre litt andre morostreker som nye ting. Som dette. Her. Så la oss håpe at suppen ikke blir tynn, og jeg blir brei. Så gjør dere klare for årets nyeste video. Ett år til med Marius Larsen 58. Let's bring it flippin' on. Well, da er vi inne. Akkurat som i fjor, så er vi på Spillekspo. Det eneste stedet i Norge hvor du finner folk som er villige til å betale 450 kroner for å sitte på bakken og nekte å bruke deodorant. Men det er jo spennende det for folk, så la dem gjøre hva de vil. Og så kan jeg også gjøre akkurat samme. Så jeg skal benytte meg av alle de morostrekene som man gjør på Spillekspo, som å sette seg på bakken og nekte å bruke deodorant. Så denne videoen her er første som har 4D smell. Så hvis dere ser her, så kommer det sånn, dere kan lukte atmosfæren her inne. Så put your phone right up to the screen and smell that shit. Så nå er vi i hall 1 med Haaland. Haaland, sånn som de engelske britene sier Haaland. Den er preheated. Preheated. Animated. Stol av Dotker Rødker. Jeg kom på at jeg fucker ikke med det. I only eat Grandiosa. Shoutout til Grandiosa. Pepperoni-versjonen. Putt på skjermen hva jeg liker å spise. Oi! Der var det en green screen. Ja, han var en lykkelig mann, som danset. Den mannen står fortsatt og danser. Bare pan over til han. Er dette jobben hans? Har han blitt betalt gode penger for å bare stå her og danse hele dagen lang? Sign me up! Jeg kan gjøre det. Hva må jeg ha på CV-en for å få den jobben? Nei, sorry, jeg har gått 5 år aerobics og så 10 år jazz hands. Da er klokka 1:30, og vi er i hall 1. Men vi skal til hall 2 da, så see me there. See me roll, the hating, try. Fortnite. Har du sett at Homer Dimson har kommet inn i Fortnite? I love you, Homer Bimson. No! Altså sånn, hvor sosialt akseptabel hadde vært om jeg bare liksom full on spurta og bare full house-kicka dritten ut av Eevee. Bare liksom sånn tofotsplanta, rødt kort av banen. Ingen diskusjon om det er clear eller ikke. Eevee som står der borte. Tror du folk hadde blitt lei seg? Eller tror du folk hadde vært sånn, det var sick som faen? Så Batman snudde seg mot meg, han var den største bolgen noensinne. Når jeg er på Spillekspo, så blir jeg selv litt sånn stresset over at jeg plutselig ser naboen min eller noe sånt i en sånn helt ellevill sånn latex inflation suit. Men så blir jeg også litt sånn betrygget over at de gjør det de elsker. Og da kan jeg liksom ikke hate. Fordi kanskje en dag gjør jeg det, og jeg er naboen til en annen person, til en kid som er på Spillekspo. De gjør og filmer YouTube-videoer til Magnus Carlsen 57. Du vet aldri, så jeg må egentlig aldri hate, men det er jo en ekte frykt da. Pappa er her plutselig. That can't be happening, man. That can't be happening. Dette i Østfold? Men han er jo fra Våler nå. Det er Østfold, ja. Nei, det er jo ikke det. Multiguru, det er ikke trygg i kveld.
Hei, jeg står her med Christer. Christer, og du er utkledd som... Ikke noe spesielle, men fra Fallout-serien. Det er godt. Ser du hva jeg er? Nei. Nei, ikke sant? Og det er et problem. Fordi jeg synes at jeg kommer hit hvert år, så sliter jeg litt med å finne... Jeg greier ikke å ha en commitment. Fordi jeg kunne fort se at du var fra Fallout. Ja. Så da må jeg prøve å finne ut hva jeg vil være. Så da lurer jeg på, hvis du ser bare på ansiktet mitt, er det noe du kunne ha tenkt jeg kunne ha vært? Bare som det første, når du ser meg, sånn der, jeg faller inn i dette universet her. Er det noen karakterer jeg ligner på eventuelt? Er det noe som jeg kommer inn i tankehodehjernen din? Det er en karakter fra Star Wars, men jeg husker ikke navnet på den. Ok, så noe fra Star Wars. Lando Calrissian, kanskje fra en av de seriene. Ja. Muligens. Ja. Så, maybe. Ja, Det kan du kanskje gjøre. Tusen takk. Det er alt det. Da vet vi at da har jeg i hvert fall fått input. Men man trenger ikke ha noe så veldig etablert heller. Det er jo kult med noe nytt og... Bare kanskje lage noe helt selv. Noe som du har laget helt selv kan være kult. Så det er kanskje kulere det faktisk, å lage noe helt selv, som er din egen identitet, liksom. Tusen takk for det. Tusen hjertelig takk. Det var Erlend. Ja. Christer. Christer. Nei, du ligner på en kompis som heter Erlend, skjønner du. Ah, ok. Tusen takk for hjelpen. Jeg har lov til å bruke det her. Ja. Ok. Det er Marius Larsen 58. Marius Larsen 58. Det finner du hvor som helst. Tusen takk. Ha det. Jeg tror ikke det er helt... Enten så er det veldig, veldig, veldig mange små pastiller inne, for det står per pastill 3 kalorier. Noe som betyr at liksom i den pakken der så må det være veldig, veldig mange for å fylle opp den, fordi noe som har 3 kalorier må jo være mye mindre. Og jeg vet jo hvor stor en Fisherman's Friend, eller så er det verdens største Fisherman's Friend, som er ganske utrolig på hvor lite kaloriinnhold de har inni seg. Så det får meg til å tenke liksom, kan den der fikse sult i verden? Det er noe man kan tygge litt på, eller sutte på, som Fisherman's Friends. Men da må jeg sutte på Fisherman's Friends. Det er jævla rart egentlig, jeg sutter på Fisherman's Friends. Det er kind... Eller man vet jo ikke. Jeg skulle si det er kind of gay, men det er... Hvem vet? Fisherman's Friends kan jo være damer også. Non-binary, liquid fluid og diverse. Shout out til Fisherman's Friends. Jeg skal sutte på dere. Where are your friends, man? Vet du hvor vennene dine er? Vet du hvor vennene dine er? Ja, det vet jeg. Hvor er det de er? Jeg holder til de andre scenen der. Ok, tusen takk. Bare hyggelig. Takk. Friends located. We're going this way. We're going this way. Hvor er det? Da må jeg spørre da. Må jeg gå og spørre? Hvordan spiller jeg Duck Hunt? Jeg vet ikke, får jeg lov til å ta på det? Unnskyld. Jeg vil spille Duck Hunt. Hvordan gjør jeg det? Duck Hunt. Ja. I hva da? I den her, eller? Jeg vet ikke, det var bare den er der borte. Jeg vet ikke helt hvordan jeg gjør det. Han spør om der borte, Duck Hunt. Åja, det vet jeg. Spør han. Han er den som Styrer sjappa. sjappa. Ok, takk. Tusen takk, tusen takk. Hva Har du vært på retrospillmessen? Nei, jeg vet ikke hva det er for noe. Jeg har aldri gjort det før, jeg. Retrospillmessen, Nei, det er hvert år. Det er på en måte en messe sånn som spiller for med retrospill. retrospill. Det Ja. er fullt av Duck Hunt og fullt Ok. av veldig masse. Fordi det er det eneste jeg kom hit for. Dette her, Duck Hunt. Duck Hunt. Ja. Jeg er litt stresset. Dette her har jeg liksom ventet på nå i... Det her har jeg ventet på i liksom 10 år. Så jeg gleder meg. Så nå er det bare en liten kis som sitter her, og så når jeg venter på at han er ferdig, så kan jeg endelig spille Duck Hunt. Så jeg må håpe ikke at det er sånn bombetrussel som kommer eller noe sånt, så bare avslutter dette, så... I'm kind of nervous. Hjertet mitt dunker.
Kan du høre det? Det var sykt. Takk, takk, takk. Okay, fuck. Can't waste my shots anymore. Bam! Woo! Bam! Dette her vekker liksom en sånn helt ellevill følelse inni kroppen min, at jeg liksom faktisk endelig får spilt dette her, er helt sånn... Det er helt utenomjordisk, jeg har følt en sånn lettelse av bryset. Jeg kommer til å gå... Bam for bam! Perfekt. Hvor lenge kan jeg spille det her liksom, uten at det er sånn etisk feil av meg? Hvordan fikk de til det her liksom, i sånn 1940? De prøver å ta det vekk fra meg. Det her er liksom som å være i utlandet. Dette er hvordan jeg føler at hvis jeg hadde bodd i utlandet i 25 år eller noe sånt, og så endelig kommer hjem. I'm home. Home, a place where I belong. Det virket en eufori i kroppen min som jeg aldri har fått. Jeg tror heroin, fentanyl, det er kanskje det nærmeste jeg får. Jeg nådde ny high. Så nå må jeg bare ta steget videre inn i rusmisbruking for å kunne oppnå dette. What the hell is that? What the hell is that? Er det Marius Larsen 58? Shut your flippin' flappin' mouth. Ikke gå foran kameraet mitt. Viktig å ikke gå foran kamera. Ikke gå foran kameraet mitt. Faen meg skrevet. Nei, du faen meg skjerper deg, eller? Enjoy your night and don't do drugs. Hey, Grindr. Så Charlie XCX gjør en live DJ-set for Grindr i 2020. Play that shit. Woo!
si på, altså. Kom på Spillexpo for å kjøpe Fenalåret. Fenalår. Ja, altså. Nå har vi kjøpt en lille Nerds Rope. Straight from California. Så neste klipp av meg kommer til å være meg som er litt sånn waiter. Det er så 2 meter og 22 centimeter, 23 centimeter. Det er litt mye. Jeg føler meg som en sånn person som har insertet sine egne sånn OCs, own character, i sånn cartoon. Fordi jeg vet da faen, jeg føler ikke at jeg har gjort et sånn ærlig forsøk på et cosplay her. Så jeg er sånn bare sånn egen karakter. Så jeg bare sånn føler at jeg burde si sånne rare ting. Hva er greia med å ha baksen, capsen bakfra? Shit, du er så tøff når du har capsen bakfra. Hvordan skal man blokkere ut solen da? Den her gjør meg skikkelig kvalm. Ja, butsa der var helt jævlig. Hva er det jeg burde gjøre? Putt meg på stedet, putt meg på stedet. I dag så er det stor boksematch mellom Ivar Aasen og Knud Knudsen. Ok, nei, hva producer, hei! Ja, god kveld og velkommen til Dagsrevyen fra nå av i helt ny drakt. I dag så ser vi været. Det er ganske så fint vær, men været kan endre på været når været endres. Det får deg noen ganger til å tenke, trenger vi en værmann som kan rapportere været når været endres? Fordi tenk om jeg ikke vet når været endres og været endrer seg uten at jeg vet det. Det kan bli en skummel situasjon hvor jeg plutselig sitter i en situasjon hvor jeg ikke vet noe om værendringen uten værets endring og vite den. Tenk litt på den. Yep. Every word there, I said a word. Nå videre til vår nye produsent. Grønnmann-t-skjorten. Takk for meg. Takk. Tusen takk. Skal jeg skrive den og putte på veggen? Er det det man gjør? Ja, vi deler ideer her. Ok. Så det er en idévegg fra alt av hva du kan til hva du ønsker å lage. Ja, ok. Hva er det jeg sier? Mer latviske fruer. Udon-nudler. Vi trenger flere udon-nudler. Ja. Mer latviske fruer. Udon-nudler. Stopp handelen med J.D. Vance. Bare gjør deg klar for den der. Det kommer du til å se mye om i 2028 som min kampanje til å bli statsminister. Så hvis du synes at det hørtes det fint ut for deg, hvis det er noe som du synes er fine saker, du backer det, da, you know who to vote on, you know who to vote on. Vent litt da, kan jeg få en liten sånn med deg? Ja, så klart. Det er spørsmålet når du blir president, ikke sant? Det er det. Yeah, I won't forget you. Youssef, I will remember that. Hvis dere virkelig elsker meg, send meg det som fanmail, eller vennene mine, kjøp meg en Gojo bodypillow til jul. Ok, men så da spørsmålet, er det ok å bare være liksom en sånn 40 år gammel mann i barus? Når liksom, jeg begynner å si at demograf her er sånn 4 år. Jeg skjønner at det er en viss dedikasjon da, men liksom, om jeg hadde gjort det da, hadde det vært ok? Meg, den lille froskeludden karen. Pelle, hvorfor sitter du der glad når du burde stoppe child molesters? Pelle, gjør jobben din forpulte bil. Village, det blir i... Det som skjer i Cosplay Village, det blir i Cosplay Village. Jeg hater Red Bull, så jeg skal stikke hull i den. I'm coming for your ass.
få med alle hvis de holder seg på det nivået de gjør nå. Vodka Red Bull? Vanlig Red Bull? Nei, jeg skal ha en Red Bull. Ja, en vanlig. En vanlig en. Men jeg var på vei til Spillekspo i dag. Så var det 2 barn som hoppet og sprellet rundt meg. Hele jeg, etter de dro vekk fra meg, og jeg hadde dette pure øyeblikket, så følte jeg meg veldig lei meg. Jeg ble veldig, veldig lei meg. Og jeg innser at liksom, for en gave det er å gi noen liv, men de kommer til å dø en dag. Og jeg føder noe inn i en forferdelig verden. Og den fremtiden de barna jeg kan ha, den kan fort være, den finnes kanskje ikke lenger. Verden går til helvete. Og jeg bidrar med dette med å lage forferdelig content på YouTube. Hvordan kan jeg gjøre verden et bedre sted? Men i det minste har jeg vennene mine og en nasjon som dedikerer en hel helg til å kle seg ut som favorittkarakterene sine i et stort messesenter. Det er over om 2 timer. Det er over om 2 timer. Forferdelig. Har vi vært der så mye? Hvor lenge har vi vært der? Da har vi snakket om litt av det forferdelige, men det mektige forferdelige er at julereisen til Adexio skjer ikke i år heller. Ja. Den ekte synden. Jeg er supertakknemlig for denne muligheten her nå. Nå har det gått et helt kalenderår, hvor vi har lagd en håndfull med videoer som jeg er virkelig stolt av, som jeg kan si at vi er veldig stolt av. Jeg synes det er fantastisk at vi kan liksom lage dette her i en verden. Igjen, jeg snakket om at verden var litt forferdelig, men den er også veldig fin og vakker. Fordi der hvor det ikke er lys, der er det mørke. Og vi er lyset i mørket. Ja, skygge eksisterer ikke uten lys. Spesielt shoutout til 7-Eleven Dublin, som har vært her for oss. En fin... Jeg setter pris på meldingene dine. Du sitter her. Tusen hjertelig takk til de folka som har gjort det. Og så bare keep up the support. Jeg elsker dere så mye. Og vi har så vidt startet. Dette er tip of the iceberg. Det er så bra popcorn. Hva er det popcorn sier? Hvilken lyd lages det popcorn? My little soda pop. You're all I can think of. Every drop I... Say hydrated. Hei. Dette er et sånt sted hvor jeg innser at liksom, to be cringe is to be free. Hvor faen er Bye Bye? Bye Bye var sånn der, faen han kommer til å komme i år også. Mr. Man forfulgte Bye Bye. Marius Larsen 58, du må se disse videoene her. Du må se de, ok? Kjør! Oh, I see. Til dere som greier å gjette hva cosplay mitt er. I fjor så var det kebab, Espen spesial. I år så skal jeg komme inn og lage hva enn dere vil. Jeg skal være deres private kokk. Fordi mange tror at jeg er en kokk i dette kostymet, men det er jeg ikke. Så det er tynt, jeg er ikke kokk. Jeg er noe annet. Så første person som greier å kommentere riktig hva jeg er, kommer jeg inn i huset, og så skal jeg lage dere en middag. Så hørte dere alt sammen her, eller? Men som dere vet, I know how to cook. Kebab. Kebab dressing. Kan man bare... Det er så synd, det er en person her som er liksom... Jeg tror de har cosplay fra samme verden, og så reagerte de på hverandre. En person har virkelig ikke lyst til å gjøre det, men den andre var sånn der... De pratet sammen, og den andre var sånn der... Vi må dele kontaktinformasjon. Det er sånn vilt ikke å gjøre, altså. Oi, wow, vi har like interesser. Jeg må vite hvor du bor, hva som står på baksiden av kortinformasjonen din, hva din mor heter, hvor mange søsken du har, hva kjæledyret ditt het, og
Hvor du var 26. januar 2011. Det er veldig viktig for meg å vite det. Hva synes du om det politiske og økonomiske selvverden i verden nå? Wow. Hva synes du om undertrykkelsen av kvinner i Latvia? Wow. Jeg kan ikke tro at du sa det. Wow. Det var gøy. Wow. Hei. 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 Nå står jeg med Onichan. Viet. Hei. Jeg trenger litt hjelp. For neste år så vil jeg cosplaye, men jeg vet ikke hva jeg skal cosplaye som. Hva ser jeg ut som? Hva kunne jeg ha cosplayet? Du er på den eldre siden. Kanskje Kan du stoppe å bevege deg? en prinsesse, eller fra Mario, kanskje. Den soppen. Toad? Nei, den der brune soppen. Ja, Goomba? Ja. Kanskje Steve fra Minecraft. Steve fra Minecraft? Ja. Hva er smør lagd av? Er det ikke melk? Ja. Hva er ost lagd av? Melk. Hva drikker kua? Vann. Holdt på å si melk. Det betyr at vi må banke dritten ut av den. Ja. Den var god. Ja. Så tusen takk for hjelpen, gutta. Så håper jeg dere har en fin dag videre. Nå blir det en del av videoen her. Hva skjer? Ok, så det er første gang noen har sett meg i dag. Så selvfølgelig, du er jo... Du blur that out. Det er konkurranse om hvem man skal finne ut hva jeg er. Så da finner man ut, når man finner ut hvem jeg er, så finner man ut at jeg skal lage mat inn i kjøkkenet deres. Navn og adresse? Niklas Enebakveien 217E. Konge. Ok. Da vet jeg hvem jeg står her med. Jeg er Marius Larsen, 58. Velkommen til videoen min. Jeg skal stille deg noen hurtige spørsmål. Du får svare så godt som mulig, og du må svare fort. Jeg gir deg 1 sekund tenketid. Hva er smør lagd av? Hæ? Smør lagd av melk. Ost er lagd av? Frø. Og da drikker kua? Vann. Ok, det var testen. Det betyr, nå har du godkjent til å få det ultimate spørsmålet. Hvis jeg skulle komme tilbake neste år, hva skal jeg være utkledd som? Brian Moser. Brian Moser? Det er jo hint til mine seere om hva jeg er. Chainsaw. Chainsaw? Ja. Ja. Jo. Chainsaw. Det gir mening. Ja. Tusen takk. Har du noe du har lyst til å si til verdens internett? Studere mye og få bachelor og... bare fokusere på skole. Noe annet? Nei. Hva er ditt livsmantra? Hva er det du lever? Hva er din levebrød? Hva er det du lever for? Penger, ja. Penger. Jo, men liksom, hvordan er det du får de pengene da? Vi trenger ikke å gå i detaljer her, altså, men du vet, penger er penger. Er det dark hustle? Er det dark web hustle, eller hva skjer? Ja, Har du fått bachelor? Har du fått master? What? Så du lever, men du står ikke på hva du lever for, da? Nei, ikke enda, ass. Ikke enda. Ok, fair enough. Ja, men tusen hjertelig takk. Det var Niklas. Niklas? Ok, ja, men tusen takk. Okay. Ja, men hva er det liksom? Har du ikke noe sånn life quote? Det er det jeg prøver å få ut av der. Du bare penger? Penger, ja. Penger. Okay. Tusen takk, det var alt. Hei, jeg står her med Steve. Steve fra Minecraft. Det er godt å høre. Jeg er Marius Larsen, 58. Jeg vil bare stille deg et enkelt spørsmål. Hvis du ser på meg, hva tror du jeg trenger hjelp til hva jeg burde være neste år til SpillExpo. Fordi jeg suger alltid med å ha et bra kostyme.
Så når du ser på meg, hva tenker du jeg burde være? Du kan være hva som helst. Du kan være Pikachu. Pikachu? Du kan være Iron Man. Iron Man? Ja. En til. Da har vi en hat-trick. Ok, du kan være Finn fra Adventure Time. Finn fra Adventure Time. Ok. Og så hvordan det denne Spillekspo-opplevelsen har vært for deg i år? Jo, jeg kunne ikke i går, eller fredag, så jeg kom... Hva skjedde i går? I går feiret jeg bursdagen min, faktisk. Du hadde bursdag i går? Ja. Hvor gammel ble du? 18. Det er bra. Ja. Da har jeg lov til å filme deg. Ja. Det var nesten dårlig. Ja, det var alt dårlig. Så... Ja. Men da får du bare kose deg videre. Tusen hjertelig takk for tiden din. Ja, i like med det. Takk, ha det. Jeg blir egentlig ganske følsom når jeg tenker på at dette her veldig mange høydepunkt i løpet av året. Men så innser jeg at dette her jo også et ufattelig høydepunkt for meg. Fordi hvert år så kommer dette til å signalisere et års passasje siden den første videoen jeg lagde noensinne. Så det jo rimelig imponerende. Skjønner jeg, du ser det kanskje ikke, men det står en skallet mann der. Jeg må blåse på han. Det en reference til meg selv. References. Det her jo helt konge. Det utgangspunktet helt vanlig bil, men så har vi litt mer utstyr enn den vanlige bilen har. Så hvis du har lyst til å teste ut blålys, så trykker man på den knappen til venstre helt nederst. Den der, ja. Og da har man full blålys. Kan jeg spørre deg et lite spørsmål? Ja. Hvorfor arresterte du meg? Hvorfor arresterte du deg? Ja, hva slags grunn arresterte du meg for? Men du ikke arrestert, du jo politi du nå. Promotion! Jeg gikk fra arrestert til å bli politi. Ja. Så nå skal jeg... Hva det nå? Jeg lovgiver... Nei, Lovens lange arm. Jeg har lovens lange arm. Ja. Så hva det jeg burde se etter? Hva det du liksom titter for når du her ute? Du ser noen som åpenbart prøver å skjule seg litt i crowden, og ikke på en måte møte blikket ditt. Da burde du være litt obs. Ja. Ok. Ja, men det fint. Tusen hjertelig takk. Hyggelig. Like så. Av hvem som best, liksom. Yep. Sånn fra... Det 3 forskjellige bokserier av samme forfatter. Yep. Og så det Yowie. Ja. Så da stemmer vi hvem vi synes best. Ok. Tøff. Hva det du stemte på her? Hva det du hadde? Han her åpenbart ganske som favoritt. Men jeg liker en underdog. Det her jeg gjør det? Der nede. Her nede? Ja. Ok. Boom. Da har jeg ytret min mening. Tusen hjertelig. Takk. Nei, dette går også! Se der. Ble jeg så jævla kokt i hjernen min. I need to go home. Neste klipp av meg som i badekaret mitt med sånn stearinlys og bare sender ut. Jeg må avkoble. Hjernen min liksom akkurat nå fanget opp med all denne informasjonen. Jeg begynner å bli litt lei meg. It happened again, man. It happened again. Neste år så må jeg være påvirket av noen form for rus. Jeg gjør ikke dette her edru en gang til. Det skjer ikke. Det ain't happening. Ja. Takk for Spillekspo 2025. Det var superhyggelig. Da vi ferdig. Og nå skal vi hjem. Og jeg spiser insekter. Goblin Corner Plate.